Gode president, man skal aldri la en krise gå til spille, sa Churchill en gang. Under koronaepidemien har denne regjeringen brukt 4 milliarder kroner på tiltak for å stimulere til grønn omstilling. Det tilsvarer puslete 2% av all krisestøtte gitt til bedrifter for å hjelpe dem gjennom denne krisetiden. En rapport fra britisk Finance for Biodiversity tegner akkurat samme bilde. Danmark og Sverige er blant de landene som skårer høyest på å bruke krisepakken til grønn omstilling, mens Norge havner langt nede på lista i selskap med Russland og Saudi-Arabia. Dette skyldes særlig at store bevilgninger til flyselskap og fossilindustri er gjort uten å knytte pengene til krav om grønn omstilling. EU har på sin side hatt en klar strategi om at statlige stimuleringspakker skal bidra til en fortgang i retning av en bærekraftig økonomi, og forutsetter det da som 30% av støtten skal bidra til klimakutt. Men i motsetning til EU, så velger da regjeringen fossil energi som en løsning på koronakrisen. I fjerde kvartal for eksempel i 2020 var investeringene 7 ganger høyere i olje og gass enn i all den landbaserte industrien til sammen. Investeringene i fastlandsindustrien falt 16% sammenlignet med 2019. Så regjeringen kunne valgt å føre en politikk som stimulerer arbeidsplassene i energi- og leverandørindustrien ved å sørge for ny etterspørsel, for karbonlagring, elektrifisering av kysten, bygging av nullutslippsskip fra hydrogen og ikke minst havvindutbygging. Mitt spørsmål til statsministeren er da som følger. Hvorfor vil ikke regjeringen bruke krisepakkene til grønn omstilling i et omfang som minst tilsvarer hva Danmark, Sverige og resten av Europa nå gjør? Statsminister Erna Solberg. President, det er viktig å skille mellom tiltak som i krisepakken er kortsiktige for å opprettholde viktige deler av det norske samfunnet gjennom en krise hvor etterspørselen etter de tjenestene forsvinner hen, og den langsiktige omstillingen. I de regnestykkene som for eksempel presenteres her, så er jo for eksempel ikke de store karbonfangst- og lagringspengene vi har lagt inn, for det er ordinære budsjettpenger. Men det er jo en stor satsing på nettopp karbonfangst som ligger i statsbudsjettet for inneværende år. Men det er ikke et kortsiktig krisetiltak, det er et langsiktig industribyggingstiltak vi har gjort i det. Og da blir sånne sammenligninger også litt rare, fordi at noen har valgt å putte all langsiktig utvikling for sitt næringsliv inn i krisepakker. Vi har valgt å definere krisepakkene utifra hvor vi kortsiktig har behov for å opprettholde aktivitet, hvor vi skal jobbe videre. Og så må jeg si at det er ikke så rart at når du tar inn flytrafikken, at Danmark skårer bedre enn Norge, hvis utgangspunktet er at flytrafikk er negativt for miljø. Det er bare å se på geografien. Når man ser på det. I Danmark kan du reise innenlands, og de har jo sperret grensene sine etter hvert, så nå er det ikke så mange andre steder å reise. Kan du reise innenlands uten at du trenger å ta fly? I Norge er det en del av vårt kollektivtilbud. Det er en del av vårt sak, og vi har derfor opprettholdt og bidratt med mye penger til at Avinor fungerer. Bidratt til at vi har kjøpet flytjenester mellom byene og stedene i Norge. Vi sørger for at Nord-Norge sitt lokaltilbud med flytrafikken fungerer. Derfor er det viktig å ta med seg geografien i diskusjonen om sånne spørsmål. Så jeg synes jo egentlig at jeg synes MDG burde la være å bruke sånne rapporter uten å tenke gjennom at Norge er annerledes. Så gjør vi mye for det grønne skiftet, men vi gjør veldig mye også i det ordinære statsbudsjettet. Staknes. God president. I motsetning til regjeringen så er MDG opptatt av en reell omstilling til rask grønn vekst i de sektorene som er fremtidsrettet. Så markedet, de ser vi nå flytte penger raskt da, fra virksomheter med høy klimarisiko til selskaper som har som har posisjonert seg for den neste store grønne innovasjonsbølgen og de neste store grønne jobbene. Så mener statsministeren nå da at det er klokt å vente og utsette disse store tidlige stimulansene til en grønn energisektor? Eller mener statsministeren at tiden nå for omstilling er nå, i lys av at for eksempel at Wind Europe sier at vi skal ha 450 gigawatt havvind innen 2050, mens det vi er i gang med på tampen det er 0,1. Her ligger det altså da en mulighet for 300-4000 ganger høyere utbygginger enn det som vi nå har signalisert at vi ønsker å gjøre.
Statsminister Solberg. For det første så er det jo sånn at vi siden vi kom inn i regjering har økt Enovas budsjetter sånn at de kan bidra til store støtte til teknologi og utvikling. I tillegg har vi Grønn plattform som nå har delt ut penger i første runde som går til innovative nye prosjekter som bidrar til mer støtte til i koblingen mellom forskning og industri. Og vi har endret også Enova sitt hovedfokus fra energiøkonomisering til å være et klimainstrument fremover. Derfor har vi jo altså fått realisert mange store prosjekter. I tillegg så har vi da karbonfangst og lagring som ligger i statsbudsjettet, så det er mange av disse tingene som er med inn i dette. Når det gjelder vindkraft, så er det sånn at tampen har, altså vi er opptatt av ny flyt, og vi jobber nå med rammebetingelsene knyttet til at det er utlyst to områder, og vi skal kunne ha nye områder for flytende vindkraft. Samtidig så er det jo viktig å si at her skal det en teknologiutvikling til, sånn at vi ikke spiller bare på en hest i teknologiutviklingen, for da er ikke det sikkert at vi nødvendigvis får den vindindustrien som vi håper på i Norge. Stoknes? God president. Vi har nettopp på høringen både fått se og høre hvordan regjeringen og departementet filtrerer viktig informasjon om oljerisiko og klimarisiko. Så jeg lurer på, siden statsministeren sitter så tett på, har den norske sentralforvaltningen en form for oljevirus på hjernen, som på bakgrunn av langvarig oljefeber nå har svekket vår kognitive omstillingsevne, tilsvarende syndrom long covid, slik at vi nå ikke lenger tar da de spennende, kreative, rene og lønnsomme greper som skal til for å være klar for 2030-tallet? Statsminister Solberg. President, siden spørsmålet om informasjon til Stortinget gjaldt under den forrige regjeringen, så har ikke jeg kunnskap om den biten. Det har også den daværende olje- og energiministeren vært i og svart på i kontroll- og konstitusjonskomiteen. Men jeg har ingen opplevelse av at vi har noe oljevirus i embedsverket, men vi har gode diskusjoner om norsk konkurransekraft fremover. Sammenhengen mellom hva vi gjør på å videreutvikle leverandørindustrien mot ny industri. Vi jobber med veikartet på hydrogen, den store nye, altså stortingsmeldingen som skal komme om norske energiresurser, forvaltningen av områdene til havet og hele den biten som vi altså ser på. Det eneste viruset jeg opplever at sentralforvaltningen har på hjernen for øyeblikket, er det vi alle har på hjernen, nemlig covid-19, og hvordan vi skal komme ut av koronasituasjonen. Og veien ut av den er at vi skal bli grønnere, smartere og mer innovative i det norske samfunnet. Og det har vi også lagt opp med de tiltakene vi har.